Se va stato finito per il secondo suo me. Thank you.
Fortell nytt. Ja, jeg ser på den. Det blir sol øst og nord av den. Det er også noe som kommer til å finne. Det er en fin ting. Jeg setter meg mellom her. Det kan man prate til. Det var mange. Vi kom tilbake og fått dem igjen. Der. Velkommen til Gi slipp og healingsharmoni. Du vil få en bjørkvist nå, med intensjon å legge alt det dere vil gi slipp på. Du vil ikke bli ført frem til bålet, for å legge det på bålet og gi slipp. Det blir healing påfyret av energi etterpå. Bare begynne å gi intensjon på det dere vil gi slipp på. Thank you.
vil nå. Kan jo være med tromma. Stemmen. Eller en annen instrument. Forsterk den hele kraften som jeg har.
Takk. Jeg datt over en gang. Jeg tror ikke vi var borte der. Nei, da, det er sikkert bare... Den blåste over henne. Den blåste over henne, ja. Setter veldig pris på at dere... Kom igjen! Skal dere vente på deg? Jeg sitter der. Skal dere...